Jeg tillater meg å bruke ordet merkedag om dagens behandling av delelinjeavtalen, eller som saken het, samtykke til ratifikasjon mellom Norge og Russland om maritim avgrensing og samarbeid i Barentshavet og Polhavet. Etter mer enn 40 års forhandlinger er vi nå fra Stortingets side endelig klar til å si ja til den fremforhandlede avtalen, hvor Norge og Russland deler et samlet sjøareal på 175 200 kvadratkilometer i tilnærmet 2 like deler. Det er hele komiteens oppfatning at den inngåtte avtalen vil bli til glede for begge nasjoner og bidra til ytterligere stabilitet i området Barentshavet, Polhavet og mellom nasjonene Norge og Russland. Det har vært stilt mange spørsmål om hvorfor avtalen kommer på plass akkurat nå. Spørsmål om hva som har vært Russlands motiver for å si ja nå, og hvorfor mener Norge at avtalen vi inngår har gitt det best oppnåelige resultat for Norge? Hvorfor har ikke Norge stått fast på prinsipper i havretten og folkeretten om at midtlinjeprinsippet skal anvendes? Hvorfor har vi valgt å bøye av, og er det ikke slik at fravik fra det bærende og anerkjente midtlinjeprinsippet har flyttet grensen unødvendig langt vestover, med den følge at Norge kan ha gitt fra seg enorme verdier? Vel, det er komiteen og Høyres klare konklusjon at den inngåtte avtalen bygd på den internasjonale havretts regler for maritim avgrensing og er klart innenfor den internasjonale havrettens bestemmelser og anvisninger. Vi har tatt til etterretning at det i 2006 ble inngått enighet om å søke en separat løsning for avgrensingen i Varangerfjordområdet, en enighet som munnet ut i en overenskomst i 2007. Ilulissat-erklæringen fra 2008 er også en bakgrunn for at begge land har hatt et nært samarbeid og drøftelser om rettslige spørsmål i Polhavet. Haagdomstolens tolkninger og ikke minst forhold til det foreliggende betydelige ulikheter når det gjelder kystlengder i russisk favør, forsvarer i sum en grensekorreksjon vestover i forhold til en beregnet midtlinje. Jeg vil derfor slå fast at det fremleggende forhandlingsresultat vil komme til å bli til stor glede for begge parter, noe som er et viktig prinsipp i enhver form for avtaleinngåelse. Avtalen vil ytterligere forenkle forvaltningen i Barentshavet, vil kunne åpne for kommende stabile grenseløsninger i Polhavet. Avtalen medvirker ikke eller påvirker vår Svalbard-politikk eller norsk myndighetsutøvelse på øygruppen eller i fiskevernsonen. Gråsonen forsvinner med den midlertidighet og begrensning gråsoneforvaltningen har betydd. Det nedfelles ny bestemmelse og ny politikk på et internasjonalt interessant og betydelig havområde, hvor særlig 2 forhold i forbindelse med avtaleteksten har fått stor oppmerksomhet, naturlig nok fiskeri- og petroleumsforvaltningen. Komiteen er svært tydelig med hensyn til understrekningen av at den gode fiskeriforvaltningen vi har hatt i Barentshavet skal videreføres. De etablerte institusjoner i dette fiskeripolitiske samarbeidet skal videreføres og utvikles. Den norsk-russiske fiskerikommisjonen skal selvfølgelig fortsatt bestå. Komiteen kan rett og slett ikke se at vesentlige forhold som følge av avtaleinngåelsen vil påvirke fiskerisamarbeid i noen negativ retning. Fordeling av kvote og bestandsmål vil måtte fastsettes som før, og for å understreke en selvfølge, det vil fortsatt være svært fornuftig at fangstkvoter for begge land tas det til enhver tid er mest hensiktsmessig og fornuftig, som tidligere, noe som innebærer at russisk fangstledd også for fremtiden tar deler av sin kvote på norsk side av grensen, og i noen tilfeller også omvendt. Avtalen innebærer at det lokk som i mer enn 30 år har vært lagt på enhver form for petroleumsaktivitet i området, nå fjernes. Det er betydelige internasjonale forventninger til hvilke petroleumsforekomster som kan skjule seg i området. Det er all grunn til å forvente at det vil bli iverksatt betydelige aktiviteter på begge sider av grensen for å kartlegge og undersøke området. Komiteen understreker dette tydelig. Avtalen er videre meget tydelig på hvilke forutsetninger som skal gjelde for forvaltningen av området, hvor det uansett aktivitet skal settes meget strenge miljøkrav. Området er et av verdens viktigste oppvekstområder for svært viktige fiskeslag, arter som veies tyngst økonomisk både av russisk og norsk fangstnæring, og som er viktige forutsetninger for bosetning på begge sider av grensa. Avtalen er videre meget tydelig og grundig når det gjelder eventuelle petroleumsforekomster.
Det er grundig nedfelt hvilke regler som skal gjelde for utnytting av grenseoverskridende petroleumsfelt. Avtalen angår petroleumsspørsmål, åpner for felles utnytting og er meget tydelig på håndtering av eventuelle grenseoverskridende forekomster, noe som også bør medføre et styrket norsk-russisk petroleumssamarbeid i nord. Derfor er det etter både komiteens og Høyres oppfatning svært viktig at Norge kjenner sin besøkelsestid når avtalen ferdigbehandles i dag i Stortinget og etter hvert i Russlands Duma. Det er uansett ingenting som skulle tilsi at ikke vi skal ha det like travelt som Russland når det gjelder behovet for å kartlegge og undersøke området innenfor de sektorer og muligheter som åpner seg. Ratifisering av delelinjeavtalen åpner et nytt kapittel i vår nordområdepolitikk. Avtalen åpner for betydelig større nasjonal og internasjonal oppmerksomhet i nord. De skritt som allerede er tatt i nord for en åpnere grense mot Russland, er viktige depot i denne forbindelse. Selv om det fortsatt er en lang vei å gå for en kan slå fast at utveksling av folk-til-folk-samarbeidet fungerer smidig. Men skal dynamikken utvikles videre, må samarbeidet ytterligere utvikles. Befolkningen på begge sider av grensen i nord forventer og forlanger at begge lands myndigheter åpner for de muligheter og det handlingsrom som avtalen gir. Dette bør bl.a. gi som utslag at norske myndighetsfunksjoner innenfor både fiskeri, forvaltning, sikkerhet, petroleum og industriutvikling er eller kommer på plass i nord for å møte denne fremtiden. I tillegg til delelinjeavtalen vil vi fremover kunne se en betydelig meraktivitet i Barentshavet. Mange har ønsker og forventninger. Eksempelvis et endring seilingsmønster for internasjonal skipstrafikk vil kanskje også komme på plass i løpet av kort tid. Går utviklingen som forventet, vil åpning av den nordøstlige seilingsled overta en betydelig del av den internasjonale handelsflåtens seilingstraseer. Den nordlige sjørute vil også åpne for nye regionale transportløsninger. Nye seilingsmønster knyttet til deler av den nordlige sjørute vil også åpne for intermodale transportløsninger knyttet til bl.a. russiske elvetransport og jernbane. Med de krav dette vil komme til å stille innenfor sikkerhet, beredskap, overvåking og kontroll både på norsk og russisk side. Den inngåtte delelinjeavtalen mellom Norge og Russland vil bli stående som et eksempel for andre nasjoner, særlig der det eksisterer tvister. Avtalen er også en seier for internasjonal folkerett og havrett. Begge land aksepterer at det eksisterer internasjonale trafikkregler som i slike sammenhenger anviser løsninger og hvor grenser skal settes, noe som vil bidra til fleksibilitet og åpning for ressursutnytting. Alle grenser i Polhavet er naturligvis ikke satt i og med ratifisering av dagens avtale. Likevel vil delelinjeavtalen kunne bidra til at veien videre i disse sensitive områdene blir enklere, noe som garantert også interesserer de øvrige nasjoner med grenser mot Polhavet. Det har i forbindelse med avtalebehandlingen vært lagt opp til en parallell norsk-russisk behandling. Vi gjør oss ferdig i dag fra norsk side i og med stortingsbehandlingen. Jeg kjenner ikke til behandlingsprosedyren i Russland. Komiteen er uansett ikke kjent med at det er noe som skulle tilsi en vanskeligere russisk behandling av avtalen enn jobben vi har hatt og har i Stortinget. Avtalen har et autorisert politisk fundament under seg i Russland. Det er uansett all grunn til å gi honnør til de mange som over år har bidratt til at vi i dag får denne avtalen på plass. Det er et godt og grundig håndverk som er utført både på norsk og russisk side. Mange gode og dyktige krefter har bidratt til at avtalen nå kommer på plass, og som også bidrar til at internasjonal havrett fortjenstfullt har nådd frem og satt nye spor.